jeg meg da skikkelig... Kunne dere gjort det, eller? Ja. Mens jeg bare tar på det, fordi jeg har... Hvis jeg... Ja. Kanskje en annen... Det blir kult. Nå som Grand Prix... Nå som det ikke Det lønner seg ikke lenger å synge på norsk. Lenger. Og det jo litt synd, fordi man skal Grand Prix handle før om å vise alle de forskjellige kulturene, ikke sant? Mens nå gjør man ikke det så mye lenger, men jeg føler at jeg kan kanskje gjøre det mer fulin, da. Ja, så kan jeg synge på engelsk. Det er slags en norsk kulturinnslag med fulin, med andre ord. Ja, det blir jo det. Så bra. Vi skal videre. Ja, vi, ja. Du skal ned og ta bilder, litt hektisk. Nei, jeg synes ingenting hektisk når jeg syk. Fordi da går alt på autopilot. Ja. Men det blir gøy, hektisk men gøy. Ja, absolutt. Det ikke noe negativt i det. Bra på gårde, lykke til. Tusen takk. Jeg vet om en gammel mann, en som har litt lenge. Jeg vet om en gammel mann, en som har litt lenge. Han så snill når han spør meg om hva som har hendt meg. Om solen har brent meg. Jeg prater og søker trøst. Han ynger i stolen. Han sier med sprukken røst. Intet er litt under solen.